Krig av Knut Nærum. For bureaucratic reasons, we settled on one issue, weapons of mass destruction, because it was the one reason everyone could agree on. USA's viceforsvarsminister Paul Wolfowitz, 2003. When you're feeling all right, everything is uptight, listen to a song that goes ding, ding, the dong. And the world looks sunny, everyone is funny, when they sing a song that goes ding, dang, dong. Villaukinga, 1975. Angrep. Tirsdag 7. juni 2005 klokken 07.54. Harlingen, Nederland. Er det et fly? Spør jentungen. Hun myser mot nord som storebroren. De holder i hvert sitt fiskesnøre, heiser det et stykke opp og slipper det langsomt ut igjen, gang på gang. To stykker, sier storebroren. Han peker med en hånd og fisker med den andre. Det er en stille morgen på sjøen, og barna har rodd langt ut fra land. Det store diket bak dem er en smal gul stripe mellom oljesvart hav og blå himmel. Flyene er to pilspisser. De nærmer seg fort fra nord. Et brøl følger etter dem. Lillesøsteren slipper snøret, og Søkke river det ned i dypet. Hun slår hendene for ørene, larmen borer seg gjennom fingrene og inn i hodet. Flyene kommer lavt inn mot diket. De passerer 50 meter fra barna. Båten dirrer. Hele morgenen dirrer. Storebroren reiser seg. Han rekker ikke å lese ordene som er spreiet i hvitt på flysnutene. Der står det «Fuck Holland» og «Johan Olav Koss forever». Opptakt. Søndag 9. januar 2005 klokken 17.31. Heerenveen, Nederland. Ståle Leverby holder på å bli tatt igjen. Lårene koker, han ser ned i isen og hører jubelen fra et oransje folkehav. Nederlendernes egen Bob de Jong er i ferd med å hente ham inn med en runde. Ståle har to runder igjen, de Jong bare én. Skøyteløperne går i samme bane. De legger over til innersving med noen meter mellom seg. Nordmannen hører nederlenderens skøytejern skjære isen, stødig som en metronom. De Jong klarer seg med en 34-runde for å vinne Europamesterskapet sammenlagt foran den russiske overraskelsesmannen Vadim Sajutin. Ståle Leverby kan ikke bli bedre enn nummer sju. Helt nede ved isen står den norske kontingenten. De har reist langt, tenker Ståle. Og se, der vaier det norske flagget på tribunen.